har du lyst til å gjøre, vet du, Serina? Ja, det kjente bra. Hallo, hallo. Vi har en stor, svær paviljong til salgs, det du får lyst til å kjøpe her. Den vi bruker til kafeteria, det vegge og alt på en komplett. Den er brukt 1-2 ganger. Den selger til høyestbydende over 2000 kroner. Den som står opp med kiosken her, høyestbydende over 2000 med vegge.